Ta ham godt imot, Nils Bekk. Hei, velkommen hit. Hei. Takk. Vær så god. Altså, du... Nils, du er jo... egentlig så skal du stå på vår scene i kveld, så du sitter litt sånn ytterst på stolen, noe jeg må si. Men det vi så her nå, det er jo en klassiker, blant annet takket være Jussi Björling. Ja. Og egentlig ikke den musikken du vanligvis gjør, men det ble et enormt gjennombrudd for deg i Norden, at den... var med i da, TV-serien Skam. Var du forberedt på det overhovedet da du gjorde det? Nei, det var jeg ikke. De hadde jo brukt en av sangene fra nye albumet mitt på traileren til sesong 3. Og det gikk litt sånn. Det ble litt oppmerksomhet, men så jeg hadde aldri sett for meg det her, nei. Men du kommer jo fra, musikkverden og litt performanceverden. Ja. Kan du fortelle litt om hvordan dette møtes? Ja, det er jo ikke så stor forskjell på det jeg gjør egentlig på en konsertscene eller i et gallerirom. På et eller annet tidspunkt i karrieren min så bestemte jeg meg for å synge til objekter, altså om det er en skulptur eller et maleri, som en slags stedfortreder for personen som jeg synger om i sangen. Så du synger til en ting? Eller? En ting, et objekt, ja. Okay. Det fikk jeg for meg en dag jeg stod på kjøkkenet, og så så jeg på espressokanna, og så merket jeg at nå har jeg vært borte i, vet ikke hvor lenge, på norsk kaller vi det å falle i staver. Ja. Så jeg bruker det på en måte som å finne tilbake til en følelse som, eller den følelsen som sangen handler om. Og så avhenger det da, noen ganger så kaller man det en performance, andre ganger så kaller man det en konsert, og det er vel egentlig opp til hver enkelt å tolke hva det er. Så den tingen du levende gjør den tingen da på en måte, eller blir det en lytter da på en måte? Eller en samtalepartner vil jeg kalle det. Espresso-kannen eller en? Ja, eller Jukka, Palma eller Berdintrappa eller et maleri. Men for meg så er det helt naturlig. Ja da, det er mye som... Ja. Det er mye Sven, for Sven også sikkert, så er det helt naturlig. Men, helt, ja. Du kommer jo egentlig fra den klassiske verden, den klassiske musikkverden. Mm. Hvorfor var det viktig for deg å komme videre derfra? Mest av alt så handler det jo om at jeg ønsker å fortelle en historie. At jeg, og helst kanskje min historie, eller ting som berører meg. Og innenfor den klassiske musikken så har det jo veldig mange regler, og du følger en tradisjon, og... veldig mye fokus på den perfekte høye tonen, og jeg er ikke noen perfeksjonist. Og så var jeg hjemme en jul hjemme hos foreldrene mine på Viksjøen, og så en operasanger synge en eller annen norsk julesang. Og så to dager etterpå så jeg Nora Brokstedt synge samme julesangen. Den kjente norske artisten. Den ikoniske norske artisten. Ja, det er altså Melodifestival, vår Melodifestival-stjerne fra litt back in the days. Og da traff de meg så utrolig forskjellig. Altså, Nora snakket rett til meg, mens denne operasangeren, der hørte jeg bare klangidealer, og ikke så mye tekst, selv om det finnes vanvittig mange dyktige klassiske sangere som formidler tekst på en helt unik måte. Men jeg merket fort at jeg kanskje heller passer bedre sammen med Nora. Du var sølvgutt. Jeg var sølvgutt i seks år. Sølvgutt er jo da et fantastisk kor. Det er NRKs guttekor, det tror jeg det er den dag i dag. Og de eksisterer fremdeles. Så jeg har tilbrakt mange år i matrosdress. Jeg tenkte at vi skulle få se, altså det er et klipp, det finnes jo et klipp, og der er du ikke i matrosdress. Nei, der er det ikke matrosdress, jeg tror jeg vet hva du tenker på. Ja, for det er jo det er TV-opptak, det er fra et TV-program, og det er en sang om... Det er med hele koret, men dette er et soloparti som du, jeg tenkte du kunne få si noe om dette på, Nils. Det er et soloparti der Sven synger. Sven, hvor gammel er du? Jeg er vel 9-10 år gammel, tenker jeg. Synger om fargene, se på dette. Jeg er Morten mørkebrun og ligner på en bjønn, og er vel ikke fullt så pen som rød og blå og grønn. Men når du må...
Bra. Hva syns du? Jeg syns det var helt fantastisk. Har ikke forandra seg stort. Ganske fin. Ganske fin. Utrolig fint. Altså, jeg selv, jeg kan høre han synger rent. Ja, ja. Loppstemme. Kanskje du skulle synge isteden. Ja, det var det jeg skulle bare... jobb. Drømte du noen gang om å bli sånn korgutt? Jeg drømte om å bli med Sølvguttene sikkert siden jeg var 4-5. Men jeg kommer jo fra Vikersund, så det tar jo halvannen time hver vei. Og de har vel 3 øvinger i uka. Men det var vel noe med matrosdressen, som dere kan se. Og altså at de var på TV på julaften hvert år. Men i stedet for så fikk jeg lov til å begynne å ta sangtimer da, på musikkskolen på Vikersund. Du skal opp på vår scene nå, om litt. Du skal gå og gjøre deg klar. Og du skal synge en sang som er en av dine egne låter, som heter 'As Sudden Sickness'. Ja. Hva er det nå? Det handler jo om, jeg vet ikke om dere har vært borti det, men når du gjør det slutt med kjæresten din, og så angrer du. Og så veit du egentlig at det rette var å gjøre det slutt. Men det er jo en grunn til at man er sammen med noen, det er jo fordi du er glad i dem. Så man savner å være sammen med dem selv om man veit at man ikke kan være kjæreste med dem. Og så det her var vel, det begynte vel, det var en gryende 30-årskrise, vil jeg si. Mm-hmm. Og så var jeg ute på byen for deg, i kveld. Eller for meg. Ja, okay. Så var jeg ute på byen i kveld og falt på holka, kakka huet. På legevakta, hjernerystelse. Måtte ligge ei uke uten å lese, se på noe eller gjøre noen ting. Hadde akkurat gjort det slutt med han. Og da lå jeg hele tida og tenkte, men driver og treffer han ekskjæresten din igjen? For du, og så blei vi sammen i et kvarter, og så blei det slutt, ja. Ja. Men du var så svak at da ville du selvfølgelig Jeg var så svak, jeg ikke kunne lese eller gjøre noen ting. Man vil ikke være singel når man er svak. Og syk. Da ser man bare det gode i det forholdet som hadde vært. Nils, tusen takk for at du er her. Du skal takk få se meg. Om litt. Takk for meg.